Nå pleier jeg jo egentlig å forklare reglene selv, ja. Men akkurat nå så tenkte jeg, siden du var så godt i gang, Jon, da kan ikke du forklare, hva går denne oppgaven ut på? Jo, denne oppgaven den går altså ut på at vi skal forlenge noe ved hjelp av seg selv. Altså du skal gjøre noe lenger, men du kan bare bruke tingen selv, du kan ikke legge til noe annet. Det er riktig. Hvis jeg tar et tab, dette tabet her, det kan man jo splitte opp, og så blir jo det mye lenger. Hvis jeg tar cirka en meter, så tror jeg det holder. Første jeg tenker, det er det alle tenker, den dummeste ideen. Og den dummeste ideen er å ta en teip og rulle den så langt ut som mulig. Dette går greit. 16 minutter igjen. Jeg håper jeg rekker det. Ollie, ja. Jeg har en plan. Ser du den skien? Den skal bli lang. Jeg skal teipe de sammen, så det blir en lang ski. Pass deg. Så du passet deg mens du kastet? Pass deg. Det er gøy også, vet du. Se. Det er moro. Ses. Helsiken. Det er bare sånn. Tabben sier ja, vi skal vinne, og det skal vi gjøre sammen, Jon. Takk for at vi fikk være med på denne reisen. Sånn. Ja. Ingenting som er bedre enn litt ond latter når man vinner en oppgave. Oi, oi. Oi, se her da. Tauet bare smelter seg sammen av seg selv. Tauet sier takk. Dette vil vi være med på. Dette gjør vi sammen, Jon. 5, 4, 3, 2, 1 og tid. Kom og ta på deg skiskoen. Ja. Ikke løft. Gjør sånn. Skyv? Ja, skyv. Ja. Stopp! Da henger de sammen. Det er tid. Yes! Takk for meg. Men jeg vil så begynne med deg, Mia, fordi vi har jo da en ski. Den er rundt 1,80-1,85 lang i utgangspunktet. Hvordan ble den skien lenger av at du la inn til en del andre ski? Det var åpen for tolkning hva du skulle gjøre lenger. Ja, du var åpen for å tolke det. Ja, men han har ikke gjort teipen lenger. Jo, jeg kommer tilbake, jeg kommer tilbake til Magnus. Nå snakker vi om deg, Mia. Hva er det du setter deg til rette for? Jo. Så er det bare ryggen til Kalle bare for deg. Jo, det virker så forbausende enig. Jeg sa jo hva reglene var. Det var klinkende klart. Gjør noe lenger uten å legge til noe annet. Ja. Og så har du ikke gjort annet enn å legge til andre ting. Det var ikke det vi leste. Det var det du sa. Den skia på 1,87 blir ikke lenger at du legger til en høygaffel. Men du sa, jeg lovte at du skulle komme tilbake til Magnus. Ja, takk. Magnus, ja. Du tok jo en teiprull. Ja. Det gjorde du. Ja. Genistrekk. Ja, men hvis du går i butikken og ber om å få en teiprull på, si, 30 meter, da. Ja. Tror du da at de i butikken går bort med en tommestokk og måler da selve teiprullen og ser, ja, nei, denne er dessverre bare 12,5 centimeter. Tror du de måler diameteren på den? Eller tror du de selger den som en teiprull som har 30 meter på seg? Jeg har fått av for lenge siden. Det tror jeg er like greit. Men jeg har jo gjort den lenger. Nei. Nei. Jo, du har gjort den så lang som den skal være, ifølge beskrivelsen i butikken. Ja, men den er jo krøllet. Du har brettet den ut. Ja, du har vist frem at den er så lang som den er. Ja, bevis det. Men ok, jeg kan godkjenne... Hvis vi er enige om at utgangspunktet ditt er at teiperullen er 12,5 centimeter, ja. Så kan jeg godkjenne den. Ja, du godkjenner den? Ja, jeg godkjenner den på det premisset at det du da har gjort er jo å ta av all teipen så den endte opp med å bli 8 centimeter, den lille rullen som er i midten. Så du har rett og slett gjort noe mindre. Ja. Det er det du har gjort. Men den er grei, da kan jeg legge inn det, og ja. Så kan vi ta noen tall, eller? Vi kan ta noen tall. Ja, men jeg lo jo ond latter fordi jeg hadde vunnet. Ja, jeg vet det. Og det er så synd, for det er ikke mulig å trekke tilbake sånt.
Mia sin ski var 187 cm. Den ble 187. Ja. Skal vi se her sånn, så var det altså diameteren på den teprullen var 12,5. Den nede i 8. Mm. Så det også bakover. Og Jon hadde 1 meter tau som ble til 21,5 meter tau. Ja. Ja. Så foreløpig gleder Jon ganske kraftig på det. Det jeg også har lyst til å understreke, vi kan komme tilbake til minuspoenget ditt, men du kommer til å få minuspoeng. Minus? Minus, ja. Skal vi se på... Men Jon hadde jo tau som han også drev å... Ja. Hva er forskjellen? Nei, du vet ikke forskjellen. Jeg gjorde det lenger uten å legge til noe annet. Mm. Du skal få minuspoenget ditt, bare slapp av.